Hei og velkommen til neste leksjon i Facebook Ads for gründere, hvor vi går gjennom ad goals. Altså de ulike ad altså annonseformene, som vi da får av trafikk og konverteringer, eksponering og så lignende. Du fikk en rask titt på de i forrige leksjon, hvor jeg da sa at dette er noe vi kommer til å gå gjennom senere. Så dette er videoen hvor vi går gjennom de ulike og de forskjellige. Så jeg er her nå, jeg har nettopp trykket opprett annonse, og så står det campaign, choose your objective. Og da har du en rekke forskjellige mål, kan man jo si. Du har oppmerksomhet, eller awareness. Du har fått folk til å se på det du har, og du har konvertering. Awareness brukes i all hovedsak for å nå ut til flere folk. Hvis du har en video som du ønsker å spre ut, så er det her noe du vil velge. Og det man må vite er at under awareness, målet med det er bare å spre. Målet med det er ikke nødvendigvis å få henvendelser, få kunder, bygge en mailingliste og lignende. Det er mulig at du vil bygge det, og ha muligheten for det, men det er noe du nesten må teste. Det er definitivt ikke de jeg ville brukt hvis jeg skulle bygge en mailingliste. Så som det står, så er det altså merkeoppmerksomhet og reach. Det er sånn, nå flere folk, sånn at flere folk ser innholdet du har å tilby. Så har du neste klone, som hvor du starter med trafikk. Dette er rett og slett bare klikk til nettsiden din. Og er det jeg anbefaler alle å gjøre først, eller velge som den første annonseformen, når du starter med Facebook Ads. Grunnen til at du velger det framfor konvertering er fordi Facebook sin pixel, som brukes for å tracke konverteringer og lignende, den må få data for at den skal kunne konvertere optimalt. Så det er derfor det er interessant å i hvert fall få 100 nettsideklikk før du kjører noen konvertering. Eller at du legger inn pixelen, sånn som jeg vil lære deg i en av de neste leksjonene. Legg den inn på siden, og sånn at Facebook vil tracke konvertering, men det er ikke det som er målet med annonsen. Så har du engasjement, som er å få folk til å engasjere seg i innleggene dine. La oss si at du publiserer en video for å få konsultasjonskunder, så du markedsfører til alle innen tannleger, fysioterapeuter, kiropraktorer i Norge. Og så har du en video med at du promoterer, liksom forteller bare om tjenestene dine og hvordan du kan hjelpe dem. Så vil det der være da folk som kommenterer, folk som liker og folk som deler det innlegget du skrev eller lagde. Og så har du app-installasjoner, altså installasjoner av appen din. Hvis du har en app, så har du video views, som er for folk til å se på videoen din. Så har du en som heter lead generation. Ikke forvirr den her med conversion som, eller konvertering som jeg anbefaler å bruke. Lead generation er egentlig at du bare får en pop-up når du trykker på annonsen hvor du skriver inn kontaktinformasjonen din. Så alt skjer på Facebook i stedet for å sende til en ekstern nettside. Jeg anbefaler ikke den her. Altså jeg har prøvd den og eksperimentert en del rundt den, men resultatet på den, eller kostnaden per mail, for å få en mail inn på mailingliste, er betraktelig høyere enn det er på konvertering. Så la oss starte på store visits, eller nettbutikkvisninger. Det her er egentlig bare for å få folk til nettstedet ditt. Det er det, å få folk dit. Det her er for å få folk til å sjekke ut produkter på nettsiden din, og så er det konvertering. Konvertering er definitivt den jeg anbefaler. Men hvis du aldri har kjørt Facebook Ads før, så bør du gå for trafikk. For da, som jeg nevnte, Facebook Ads pixelen må få noe trafikk for å kunne analysere og starte med konvertering. Optimalisering av konvertering, som er målet med conversions eller konverteringsmålet. Så jeg ville alltid startet på trafikk, for så å følge opp det med konvertering. De ulike mål, eller som jeg nevnte i sted, som jeg kan vise nå, hvis du trykker på konvertering, så vil du få neste
Skal vi se, hva er det du skal konvertere for? Du må velge hva du skal konvertere for. Nå kommer vi inn i den ads-editoren som jeg viste deg, sa. Så er det konvertering, og da er det en rekke ulike standard konverteringer som du kan optimalisere for. Lead er selvfølgelig da for folk inn på mailingliste. Du har vis innhold, søk, legg til i handlekurv, legg til i ønskeliste, start, checkout, legg til betalingsinfo, kjøp eller fullføre registrering. Og avhengig av målet ditt her, så vil Facebook optimalisere for å nå det målet. La oss si at du har en målgruppe på 100 000, så er det en 500 folk som har meldt deg på den gratis kurset du har, eller den e-boken du gir bort gratis, så de er 500 folk på mailinglisten din. Det Facebook konverteringspikselen vil gjøre da, er at den ser, ok, denne gruppen med 500 folk som har konvertert, kan vi finne en lik gruppe som er større av innenfor de 100 000. Så vil Facebook automatisk se hvem er det som likes disse personene som konverterte i den 100 000 folkegruppen. Så da vil Facebook automatisk vise annonsen din for de som har høyere sannsynlighet til å klikke og registrere seg. Og det er hvordan Facebook-pikselen fungerer. Litt mer om hvordan vi kan bruke pikselen og hvordan den fungerer og hvordan du kan legge den inn på siden og så videre. Det kommer i en av de neste leksjonene. Men det var biten og leksjonen rundt ulike mål med Facebook-annonser og annonsekampanjen. Veldig enkelt, og det er typisk at folk tror det er veldig mye mer komplisert, men det er egentlig ikke det. Facebook-kampanjen er bare en liten bit av hele bildet når det kommer til å få kunder, drive salg og bygge en mailingliste på Facebook. Så det var det for denne leksjonen. Da ser jeg deg neste, så ønsker jeg deg lykke til.